God sier vi meg at jeg skal gjøre et innslag om Nudja Sottmalan som det kallar. Jeg finner Nudja Sottmalan. Jeg finner hese her bøkene til å kalla Hitler-bibelen. Eller nazista-bibelen. Og at de vil kalla til neivan utan grund tid av bibelfellene. Hun vil kalla til i Danmark, av Tom Tryggvand i Danmark. Og til det som du velger tøya, nazista-bibelene. En antisemittisk som ikke tåler året Israel. Tåler ikke året Israel, og i teksten. Så er du god til å give søgne år, og de at sauna i textus receptus, som ble sauna og funpussa og prenta under reformasjonene. Møyra funstidla, sånt i 1500-tallet komst du til et endaligt mal, og i 1633 gav Elsevier-brødrene til sørst og prenta av utgavene av Textus Receptus. Men det var 1598 utgaven til Theodor Besa som King James tøyerne brukte. Det teksteren for Nye Testamentet. Her som det stender Israel, her vi god givet her året, akkurat her, og i to versen, her stender Israel, så det det som man skriver, tar man tøyer. Annars har man ikke tøyt, annars har man brøtt. Og okkun forbøye, okkun banna, okkun nokta, at brøyta Guds år, eller utelata år, eller nekka som helst. Og her var folk trobeløyga vi at skilja årene, så kan man gjøre en åralista av 20, 20, 30 suger, 8 eller 8 landa, og i alfabetiskun ordan, hatt år her mersker, hatt og hatt og hatt. Det er det som jeg gjør til førske King James. Vi øyler luttlar skrift, han fyller bare øyna sujo. Torfur år, lan år og nudj år. Nudj år. Standa her, året stender vi svartare skrift, og så stender forklara vi 3, 4, 5 år. Og i alfabetisk ordan. Hatt det til. Men årene sjálv i teksten, til leter man vera, tog etter Guds år, her i Trøndheim, og Debes, tid til Guds år, og tid i såkallega bibelfellene. Men tid halda tikkun kunna seta tikkun ivda. For det første så velja dit en satanisk kan pervertere en tekst tøya. Og så sier de til at de har finnet løyve til at de har blitt løyve til at justera teksten her som det nøyut etter de føresko leseren. La meg vise der. Støyre til føreska bibelfellene vendte seg til danska bibelfellet, og i august 2014 skriver fellet under avtale at omsette torra gjerandsutgave, den nye avtale fra 2011. Henda utgave var tøyt ur griska frummålen, ja, til alexandriska teksten, som vet hva du hørst, som kommet ut i 26. utgave i Nessel-teksten, som en pervertera av tekster. Grundarleg pervertera. Og ber år for å være en djørv. Jeg har sett utdragstekten utenfor her. Jeg vil si ja, en sera djørv, nesa djørv utgava. Og rødt, løyt, det gjør man ikke. Løyt av feta, det gjør man ikke. God og givet sitt år, og vi skulle ha viring for tog at ha rett, og hjelpa folk. Og de skulle ha viring for Guds året, King James, ensko,
og føresko, hette Guds ord av føresko. Det skulle ha vering for tog, lesa det som Guds ord, og vite at det er Guds ord. Jeg sier til hette er Guds ord. Enda føresko her, hette Guds ord, hette åren så gode. Fullstendig rett. Det er rett ikke. Djørv, ja, det må jeg si, sera djørv. Nesa djørv. Vi tryggja av okkun i avtalene at vi kunne gjøre fravik og imot til danska teksten for betre at tjene førska lesaren. Frummali og førske lesaren vi av mest ui hoa okkara, sier dår. Jeg byrja at hitja sin på dette. Og jeg er soffi og rister vi høtte noen. Og det øyneste som jeg sier, fer etter fer, jeg sier Herre, det er nesten ikke verst av vidgjera. Det overhovedet verst av vidgjera, jeg orsker ikke kvalt. Og så slår jeg opp Jesu blau, til vi lite av oss i munnare bøybel, rett. Trygg var blau hans herre. Og så hittar jeg oi her, hans herre blau finnes det ikke. Det er slett her. Rom 3:25. Kvann god hever sett fram til å være en firebøting, jøgnon trygg av blauhansere. Her stender her. God gjør det Krist til offer, som skulle gjøre det møvelig at god kan være sammen med oss. Altså, hva skal jeg si? Altså, jeg kunne sagt god nøye til kun. Men jeg må takke for munnen til jeg har sagt her. Jeg kan ikke be for det noen gang. Jeg kan bare rista vi hadde noen. Og øtast iver hvordan djarver det der. Øtast iver hvordan djarver det der. Så vet det vel at det sier folk som tid. Jeg har haft samskifte vi hatt Apache her som ikke vil Guds ord, og kallar seg tryggvande. Apache, som jeg omgar respekt her for. Anstikt for kun ötlund somlund. Rattvisa anstikt, og det har vi av røttun. At det sier alltid, ja, men det finnes ærastane. Det gjør han ikke om det ikke er vi her, det finnes alltid ærastane. Det finnes alltid ærastane. Ja, men Bibelen er mett av vesen her, det gjør han ikke vi fjerne helten av du. Hatt er ikke rett. Hatt er dundrande vannviring for Guds åre, og jeg har vannviring for det kun øtlund som noen. Dundrande, fløydande vannviring for det kun. Så er det i Kolossebrevnen 8:20. Her er det også en pilka av Jesu blau. Og når ærestanden sa jeg til at her som det er 80 Jesu blau, her står Jesu deie. Deie og blau er ikke det samme. Er det Jesu blau, så er det Jesu blau og ikke annet. Jeg skal finne til 17. Kolossebrevet 8:20, føreska King James, og hevande gjørst fri, jøgnon blau, krossar hansara, and having made peace through the blood of his cross. Hatt det dyra bærasta, for øyne for en tryggvande. Og skal du retta folk i redningsvesten, så måste du retta dem til retta redningsvesten, som kan bjerga. Og et antisemittiskt fænans lorsk kan ikke bjerga nøkron. Jeg kan ikke kalla det nakanna. Det er ikke Guds ord. Her stender og jeg tykker lorste her. Og i hånden skulle de heimeren samøynast ved god. Ta Jesus døy av krossen. Ta Jesus døy av krossen fikk god fri og le og gjør og himne. Ikke at han gjør det fri, gjør noen blau krossar hansara. Blau krossar hansara. Det var blaus offre.
som var sottargeren. Det var videre kjøpt vi så blaue. Det det som bor i hæsum versen. Til kastrera verset om Jesu blau. Ja, så sier vi om tykkun at tidder sjálfur kastrera er. Yngste berge til lukke vi nossunon. Men har en god skrede undandargallen. Du er ikke til verdur. Du hever ikke. Hetta lyset til at du er kastrera av. Du gjelder Guds år, man god gjelda til. Man dreper alle tunna svaseller. Man teker tunna rosjen, og gjør det til en nyttelesa bløyto, som ikke tog til noe som helst. Og et annet sted her til det var fjerna Jesu blau. Fjerna Jesu blau. Til det ser han næsa djarv, det må jeg sige. Til Romerbraven 5:9. Her stendur i Guds åre. Mykje møyra ta verande nu rattvis gjørter vi blaue hansara. Vi blaue hansara. Tikkara fænans bibel sier, ta Jesus døy av krossen, ta god imot jokkun, to vid vera frelst fra Guds røy, vi trykva Jesus. Jesu blau manglar. Ytla ver tikkara baugur, her i Trøndheim, Debes, og alle tid og bibelfellanum, ytla ver tikkara baugur, og tikkun sjálfum til lykka. Det er så djarver at det fjerna Jesu blau og pervertera Guds ord, og de kjenner atler hva nøklunda hva det er stand til her. Det er atler vil prætike menn i 20-30 år, de vet at Jesu blau er stand til her. Det stender i Bibelen til Dahl og Viktor. Og atles dømen jeg har nevnt her. Det er onga viring for Jesu blau. Jeg kan ikke hava viring for tikkun, og det sier, det er onga de hava atler. Ongan tui. Aldrin. Hebreabrev 12:19. Havande tessvegna brøvur, dirve at genga inn ui hitt høylegasta vi Jesu blaue. Vi mestur vi bruk av by Jesus blood, by the blood of Jesus. Ved Jesu blod. Vi tar dirve av etla vi Jesu blaue. Hatta verset har vi elska alt mot liv, og vita at i Hebreerbrevnen 12:19 stendur hatta. Så hikker man og tykkara og fænans bibel, og Hitlers. Hva stendur her? Kære syskjen, av hesen at Jesus offra i seg sjálvan fyrir okkon, kunne vi nu øtterleis fær inn til aller høylegasta, her Guds skuinande nærværa er. Skuinande nærværa, hver får det herfra, og hver ble Jesu blau av? Vi Jesu blaue. Ja, det forstanda det ikke. Det er ikke Guds ord. Det er ikke Guds ord til gjeva ut. Jeg vil høre ikke Guds ord. Det er et antisemitisk lort, og derfor jeg kommer til å vise deg hvordan det er å fjerne Israel og brøyta til imest anna. Fjerne det og brøyta. Tikkara fænar. Bergur Debes Johansen tunn fæne! Fyrste Johannes er brev 8:6. Her har det òsni fjerne Jesu blau. Men om vi gengur i ljausen, nu leser Guds ord, om vi gengur i ljausen, og så han i ljausen, så har vi samfunnet for vi annan, og blau Jesu Krist, sånnar hansara, rønsar okkur for allar synd. Tikkara fænans bibel sier, god er i ljausen, og liva vid i ljausen, då har vi samfunnet, då har vi fellesskap for vi annan. Og Jesu deg av krossen, rønsar okkur for allar synd. Jesu deg av krossen, rønsar okkur, til sier Bibelen omgastan. Jesus døy av krossen fyrir okkur, ja,
men det er blå som rensar okkom. Det Bibelen er læra. Og det brøyta det. Og det kjenner det vel, men det brøyta det lykka. Det sier meg til at det elskar slett ikke Guds år. Det er angavering for det. Så det helt angavering for det gode, så vi angavering for det om det er fæna lortar. Jeg vet at det sier at det eneste det kunne snakke om, det er snakke om ljauter er. Og det fatter ikke det som snakker om. Nå snakker om det kunne tryggvande. Og det er alt kjøpt etter fænas lorste. Kjøpt det til det grabbat, og jeg bryr ikke, jeg forstår det, det er så døylig, ja. Så halde det til at det er Guds ord til å lese en antisemitiska Hitlerbibel, som heter Jesu blod, ja, men jeg vet det, vi ankostene, men fjerna det kanskje heltene, eller morgen det, kanskje 40%, det var ikke. Jeg har løyta til som jeg har litt rett, megen parten av det som vi Jesu blod gjør er brøyt. Ta blir ytler. Og lett ikke om jeg ljauter. Tål du ikke høyre det, tål du ikke lurt etter meg, så fer vekk. Men til som tåler hetta, og ikke tåler å høyre med sier sannløygan om det, så er fotler skræpo. Etla fotl og skræpo. Det kone folk ikke, det tåler atlan lort. Det er ånka anstig for nøkron. Tid som snakka om det at det ikke kan skiljast. Jeg kjenner en ungan føring som hever bo i Danmark og i Aravus, en unge fyrer, som for en år siden flyttet til Førjar, og han sa i en bok hittil og en førska King James, og han var søkjant, og han begynte å lese igjen. Bo nere i så han var stor smått, altså tvåst, så han var 20 år løtlanda. Og leser han. Så han kjenner det etter Guds ord. Ja. Og så skriver han til mig, kan du komme og snakke av det? Så sitter vi til å snakke sammen i 3 timer. Og han tenker om at Jesus, han blir frelster. Og dår etla først. Han er bød nere i nekvarans år, 20 år. Men jeg spør han, skildu, ja, det er anker år som ikke skiljer, men han leser henne, og jeg leser henne. Og det er altså anker år som du ikke skiljer i Bibelen. Men så er det en åraliste fremst her, og ta du leser et vers, 8 år her som du ikke skiljer, men at du skiljer at hinne, du først har en kjenslo av det, og som du skiljer lienar, og Guds andel hjelper der, han lærer det. Jeg leser i enske King James i nekvar, 2 år, og bardsviene, og jeg har bodd i Hetland i 5 år. Det var svære år å gjøre. Men så kom det. Det kom. Guds ande åpnet det for meg. Simpelthen. Gav meg det. Ja. Og til det som vi skulle lytte av at Guds ande gjør, det gjør han. Han har ikke takket i oss her. Guds ande vil ikke takke i oss her. Og tid heva. Reklamera det opp, halda tøynda funder, og selja. Nå gang så langt, hos Jack og Arne, selt negv. For det bedre seg. Skulle vi brøyda sin det mør? Fjerna kanskje, sint om å brøyda til skuld, som jeg forstand det. Jesus Jack inn i det høyligste vi blå sunnen. Jesus blå vekk. Det brøyta det. Ja, men det er møyningen. Og så er årene vekk. Det er viktige årene. Tid er jo.
skuidbytter. Det er ikke for nevnt sagt. Den som røyer brøver sin utan grunn, vanta for røyen og sier King James. He that is angry with his brother without a cause is in danger of the judgment. Jeg ikke røyer utan grunn. Jeg har en søk, en grunn. Og jeg ikke vanta for noen som helst. Først ikke øynene til øren. Veldig Guds år og møte Satans perversjonen. Satans perversjon. Selv først er hans og tjei, som jeg vil henge ut i gongene. Jesu blev, jeg har sett i nekvun, Haimon og tjadam eldre og Ritovig, Jesu Kristi, Guds sønns blod, renser oss fra all synd. Vi går til skoen bøkstaven. Her åpner man det her, så manglar Jesu blev. Likla året og i versen manglar. Og så smulas det. Det er satans pakk. Det er orma avkom. Som sagt, en djørv omsetting. Nå leser vi i Hitler-bibelen. Den nye avtale, så er det pluss her på. Et pluss. Han burde stå et minus. Det er størst minus, det er et hål i hjørnet. Det er et hål nere i helvete enn det bøtjen kjattkom. Den bøtjen til tutt her i Trøndheim. Den blåsta nissa du erst. Stendur under Israel. Israel, navnet brukas på 3 måter i det gamle testamentet, som til navnet til Jakob, jødene stamfar, som betegnelse for Jakobs etterkommere, det vil si det jødiske folk, og som navn på det såkalte Nordrike, da landet var delt i 2 kongeriker. Hvor er det så tvattlet av forklaringen her? Det er jo bransje. Israel mot nord og Juda mot syd. Det brukes altså ikke som geografisk betegnelse på det land, der i dag utgår staten Israel, som om at Israel som var av jødene, var av i bibelskart, ikke er det samme som Israel er det. Akkurat som om at Israel og i bibelskart vi kjenner vidt, men at det her er staten Israel som ble stående av 1948, han vi kjenner vi slett ikke. Det er gjerra dit! Rakka det gjerra, til vi kjenner slett ikke. Derfor brukes det heller ikke som geografisk betegnelse i den nye avtale. Skriften profeterer om det at Israels folk skulle være spjatt og lenga tog utom alla hjørna og ha god for å føre til atter til Israel, til sitt land, og de skulle få det atter. Det er største profeti som er gynnt ut i nødjartoi, at jødene kommer atter til Israel, og Israel er endurstående. Og til at Israel ble til norrere var Israel, til sunnere var Juda, og at akkurat landamørsen var sinter ørvelse, ta i bibelskart, faktisk større, og nå til Israel som nå er sinter minne, men til uirokner bei Juda og Israel, det er fullstendig lukka mykje. Jeg får snakke om det er fullkomlig overkommende. Det snakke er antisemittisk. Det er det til man vil kjenne slett ikke Israel som er det. At et antisemittisk lort tog øydrata Hitler-bibelen. Hadde han antisemittisk bibel. Jødaner er kommet atter til Israel, og Israel er endurstående. Og tess høvestavur er Jerusalem. Her Jesus Kristus kommer að stuja nýr ur himmelen likamliga. Vi naklamersten hånden, tok man jødane hava endurøst tempelet. Han skal stuja nýr av olivenfjallet, det skal klåne ut vent. Helmingur teska fra norretter og helmingur soretter. Her skal komme en overmikkel dalur. Og så skal han genga oman innetjøkken til Esther Alie som enn låka, men skal være åpe inntil prinsen kommer, sier Ezekiel 44, og han skal genga inn i tempelet, inn i Jerusalem, og vise seg for jødene.
og ta skulle de gråta. Atlar ter 12 attargrønner av Israel som nu samleier, skulle gråta. Atlar attargrønner. Så som sier at hver mangler, jeg vet ikke, whatever. At han tar attargrønner for seg, og tar kone for seg. Han tar attargrønner for seg, og tar kone for seg. Man snackar alltid, man gör alltid mest på ur de tingen som man inte har att säga. Låt kunna hålla upp till chattnerna. Jötarna kommer attor, stammarna är du här. Och ta Jesus kommer attor, tar skall allt Israel vara frälst. Och i Israel. Landet öder Israel. Det är Israel. Och ta öder attor Israel. Det är samma landet. Samma sted, samma huvudstad, samma falske, Israel. Och det tålar det inte. Och ta välja det toja. Fuck you! Av folkalligur, you ain't seen nothing yet. Jeg vil heldur av folkalligur enn av godligur. Og være greffligur og av forskammar tykker av godlighet og tykker av vannviring av gode og av hans allhalga år. Hetter hans allhalga år. Hetter ikke hans år. Hetter ikke hans år. Her skriver det her i Matteus 2. Han skal bjerga falskesøynen undan refsingene fyrir det skøyva som det har gjort. Nå, han skal frelsa folk sutt fra syndun torra. Frelsa folk sutt fra syndun torra. Det skøyva som det har gjort. Pissu papur! Og her, kapittel 2, vers 6, som skal loja folk sutt Israel. Her stender høyast alt Israel unnafyr. Vere hire Israels folksmunds. Vere hire. Titta skriva vara loja för man ska toja årene så som det är då. Här öra standa det stendur här att skriva i kapitel 2 vers 20. Røys til og fær heimatur vi badnen og mammene. Til Israels land, øyre standa, heimat til Israels land. Josef gjør det som ønsken seg og fær heim og kom til Israels land, men til seg bare kom heim. Til her vil ikke rattla fjernat her. Ja, men folk ikke vil heva det. Ja, så vil folk slett ikke heva Guds år eller god. Ja, teg om det. Det kan bare fære til helvete hvis det er det vilja. Hvis det vanvira Jesus, og ikke tøyma lesa av Bibelen, men tøyma allan annan lorst. Jeg så nekka ravruskand galvit om, det er tøyma alt annan. Det er tøyma at sitta av Facebook, det er tøyma at sappa, det er tøyma at chatta, det er tøyma at ditten datten. Papi i himmelen. Hekva stendur her, og færi var, Papi i himmelen. Lat öll skilja at du er god. Hetta ikkje Guds år. Færi var, tu som erst i himmelen, til det som stendur, til det som er Guds år. Hetta ikkje Guds år. Det er bare funnet på akkurat her, og skriva det bare, og kalla den av Bibelen, og gjeva det ut, og det er ikkje Guds år. Skal jeg forbanna av lorstendar. Lett rujtje tut vera veriløyga. Lett alt vera som du vil. Herra gjør som det langt er i himmelen. Gjev okkur til okkur tørvar det. Gjev okkur det akkur dagliga brei. Fyrir okkur alt som vi har gjort skøyft. Fyrir gjev okkur synder okkara. Så som vi har fyrir gjør, ikke heva fyrir gjør. Så som vi òsne fyrir gjør, ikke heva fyrir gjør. Slepp okkur undan frøstingun, bjerg okkur fra det som ant er. Til tu er god, tu er valdi og vi heva, og vi vilja hala vat her. At det slett det som stendur. Det tøyte rujtje, det tøyte kongadømme, måtteren og dulten og mever. Det skriver bare akkurst, og kallar det Guds år, heter ikkje Guds år. Så stendur her, jeg finnes det bøtjene fra en eldre mann som kommer vidja. Han ber meg vidja etter, han vil se etter han poinestavsen, for ikke sier hvor han er. Men han vil være i jøkken her, og vi mest her som tar av brøtt fjerne Israel, og til 44 fjerde i jøkken Nye Testamentet. Eller 24, det minst jo. Jeg viser bare noen dømer.
Her stender, lurste vel etter tog, jeg sier, så større trygg har vi omgående se, sjalt kjønn i jøta, hatta ikke det som Guds ord sier. Ikke sjølven Israel. Det som øyre standa. Nei, ikke sjalt i Israel, sier First King James. Ikke sjalt i Israel. Israel. Hver bygg vi Israel? Jøtar. Du bjør ikke brøyta Israel til jøtar. Man heter året Israel, tror man heter Israel. Det kan det gjøre. Ja, og til anstøyt for Israel og kallet heter noe bøybel, så har vi, til videt det vel, jeg har fløytende anstøyt for dikken. Jeg vet ikke hva skal kallet dikken. Jeg har alltid på plass å kallet dikken alt hverst ringast år i årebøysene. Kapitel 20. Men færre heldur til tar jøtar. 25. Men fær jeg heldur til henne vilst du segner av Israels huse. Det tåler ikke Israel. Det heter Israels hus. Jeg kan si øynene kvarjen som heter Israels hus, og ikke tåler Israel, at det jo ikke av Israels huse. Det ikke av Israel. Først ikke antallega, eller på nekra mata. Tid som heter Israel, tid som fjerne Israel, tid som får tid. Tid er vi ikke sikning Abrahams. Tid ikke av Israel. Tid ikke slett i stammene. Det ganger i møte rautene. Og Paulus avværer møte tog, jeg vet som vittelvia grøyner, som plantet inn i treet, vi skulle ikke være hastører og råsakene møte stammene. Til han som planter okkur, han kan kjøtte latt, fjerne okkur utdatter. Og det som okkur vi kommer å hente. At største parster av folkekirken i fargen kommer å dodja. Ein løytel stumpur, trutjer 4 prester kommer hava osto, nosser, til å fære ut og stående en luttla, en skirvislige. Rattrygvande, lutherska kyrkjo. Resten kommer til helvetes. Matteus 15, 31. At lemmen og kriplar djinko undravst hei mykje og lova av gode. Lova av gode Israels. Tid av ikkje løyve til å fjerna Israels ur teksten. Ta det gjerra til så at du pervertera Guds ord, til å fjerna ur det, og til å fjerna til å egna navn ur Lufsens bok. Det var det. Hese navnene stand ikke i Lufsens bok. Gunnar K. Nattstad. Ditt navn stand ikke i Lufsens bok. Bergur D. Johansen, du kan vende om til en vittløyte klodde. Sikker ikke ditt navn stand i Lufsens bok. Så er det en rettryggvande kristen. En rettryggvande kristen, en kristen som rett skikkavur. Iver høveren lujest nøkken som helst. Void, ikke bare tror, men void. Er god til å give sitt år, og til høylagt. Og det har vi iver høversløy til å pilka vi. Og da god sier Israel, så er det Israel. Da god sier jøte, så er det jøte. Da god sier høytninger, så er det høytninger. Da god sier blau, så er det blau. Ikke deg, eller krossar deg, eller nekka anna. Ikke anna. Og det får boja brøyda bøyplene. Det får boja sjonglera. Og gjør henne lattere leslige.
Jeg kjenner folk av Philipsøtjen, i Afrika, i Sydamerika, og alla möjliga steder. Det en rikve av folk rundt om alla hjørna som vet at King James-bibelen tan røyna ratta, og som doa, nekva de doa illa engst, jeg har sett det utan etten, tåsa det engst, så hører du til at det doa ikke vel engst, men det ber King James. Og lesa og i henne, og Guds ande hjelp på dem. Han lette det opp. Du behøver ikke brøyde Guds ord for folk som sier seg være bort. Ingen er bortur. Det er bort, hvis det ikke vet, så er det doven. Doven. Og det er det omgått, ja. Det er det man ikke lese. Ja, det er bare et torre problem. Jeg skal få foten i reivene. Eller at jeg skulle bare få vite at det er vårt kvett. Hette er Guds ord. Du gjør som du vil til å lese henne. Men til det, hvis du veler Guds ord og gledebådskapen og Jesus fra, ja, så er det helvete til det vi har hjemme. Bare sier det om det akkurat som det er. Jeg tror ikke at jeg kan ha rikva døm, men her sønner Korint tror ikke at jødene tolte ikke at hitje at anlitt hans er det. Jødene skriver det, sier du? Og at det her jødene, nummer 42, 43, sier du? 42, 43, her som du har brøtt Israel til jødene. Det har du ikke lov til. Det har du ikke lov til. Hvis Gud ville si jødene, så han skriva jødene. Så at Israels bøten kunne ikke støvfastligene sko anlitt av Moses. Anlitt av Moses, så du, Moses stender her. Men tar skriver bare anlitt hans her. Så ja, men det gonger fram og sammenhengen. Så du stender Moses her og i teksten her, så det er det som er standa og ikke annet. Stender Israels bøten, the children of Israel her, akkurat her, så det er det som er standa og ikke annet. Ta jo man viring for Guds ord, det er det slett ikke. Det er jo ikke avgode. I ødelføren er det ikke versk ikke avgode. Og i ødelføren er det dundrande vittløyter. Og dundrande fløytande blinddager. Men det som det er gjenger under OBS, det er under Vatikanen, det er under Jesu Itton, som enn er og største futjendar av evangelisk kristendom, tar sier seg at av Vatikan 2 rai i 1930, det var et størst cover-up. Det er en stor feitliggen, alt som det er, til at i Vatikan 2 stendte til at vi skriver under alt det som Vatikan 8 rai tog vi. Fra 1500 og 50 her og 400 åren. Og her forbannet er øynekvann til å løse forbannelse i øynekvann som sier at man er rettutgjørt av trygg utan gjerninger. Det er grunderleie underøtlen. Og så kommer katolikkene bare fram og sier, ja, men vi trygger til øynene. Men katolska kyrkjan er en stor kameleon. Hon skifter litt. Hon sier ett sted og et annet. Og alle pavene altså hon mener ett og hon mener alt. Og hon mener ikke. Hon mener ett her og et annet er et annet sted. Hon mener det som løser best. Men så brøyder hun det ta i telløs løser best. Katolisisme er ikke en bibelbaseret trygg. Slett ikke. Hun fylgjer tradisjon. Og dogma. Og pavans ord. Ex cathedra. Hvis paven sier akkurat ut fra en av som stålig her, så vil det skriva nyer og tar jamstidla da vi skriftene. Så kommer det her en fannans lorst. Atler om det er hun. At lykkar som bodja seg for pavanon og som har viring for pavanon tar ikke mine syskjen i herranon inn og i eia. Det er det eneste vet. Og så vet jeg at
at øyla nekv du dundrandi mot førske King James. Vil ikke søtja hana. Men hetta, og du vil ikke, vite du ikke søtja nek, og til leggen skjøyta. Bara, hvis alle gled, og ta beher, og alle gled, alt smuilast, sølan gong vel, alt gled, gav stemninger, underhald, klonar, jackaskorstar, og instrumentene køyra, og alt klappa, alt døyligt. Ja, og det kostet der ånds. Det kostet der ånds. Kjeipi bare sier, 300 kroner, gjeva det til badnen, lese det her. Og om det er rett, eller det talet du ikke pett jo. Og hei du ser en ungan som Jack First King James, så er du spottan. Ja, så gjør vi til å skilje, du er fennans spott, alle som du er. 17 grunn til 11:22. Du tøyr hebrearar? Ta vi. Du tøyr israelittar? Hebrearar? Israelittars? Hebrearar? Israelittars? Hva er det her? Tosa det hebraist? Det er slett ikke det studenter her. Det du til hebrearar? Vi. Du til jødar? Det er ikke det studenter her. Her stender du til israelittars? Det er ditt. Så har vi det sjálvande brøtt brøver til syskjen. Ja, men vi må være kynsinkluderande til samtøyen. Ja, men altså, ES hever koppa allan heimen av hødde og innførst javnstøvo og kort gjørst heimagengande svaru til en oppumpa av heks som skiles fra som mann i ditten datten. Så vi må hava syskjen her, annars får vi ikke falskjene vi, og annars skjeler bautjene ikke. Hva sier Guds ord? Hvers vegna høylav og brøver. Ikke syskjen. Så har du, ditt orsk ikke høylav og ditt orsk ikke brøver. Og så skriver det syskjen. At det er kjøtlig syskjen, det er ikke en gang. Det er ikke en gang mine syskjen i andan. Eller ikke antjo i at søtja dekon. Dekon som elskar det her og vann vil hatta. Dekon gang himna vegin, ongan holds på meg etter løyvene, det fløyt i hatta. Det var vi kapitel 3. Wherefore, holy brethren, høyla brøver. Og til alle min jöknum, at de skriver ofta brøver og systrar, eller syskjen. Det er ikke det som nekar griskur tekstur av hjørne sier, han sier brøver. Tøy at det bibelske er til at mennene er in charge. Det er mennene som er pastorer og eldstar og lærarar og alt det høyla konar skulle bare sitte og halda skarpan munnen saman av seg. Men det orskar man ikke. Nei, konar har leksan tidsi iver. Og det man ikke gjør nekka vi, man kan ikke stinka ressorten ui reivina. Nei, så er alt helvete lest. Tykkene bare behalda tykkere helvete. Og sjálvande skriver det ikke helvete i frasøgn Jesu Krist rykaman Lazarus til luknelse. Han sier ta vær. Men sjálvande skriver det desrydje. Til det orsker ikke helvete. Han vaknar ikke opp i desrydje. Så er det desrydje, det kan være det som høyen grisk rit mener i samband vi det. Nei, okkara fætan av helvete er just det som heter lyser, tog at Rosemar for nyer her, og han brente. Spyr at menneska hva helvete er, til å si etter en eldur, og det er just hva helvete er. Tog brøyde man ikke til desrydje, at det gjør man tog man vil være politisk korrektor. Hva sier King James? And in hell he lift up his eyes, being in torments. Gamla danska. Og da der han oppløftede sine øyne i
helvete. Tid som ikke hava vid og Guds øtta til å skriva helvete i en bibel. De kunde kjøtt funnet av tog til tykkara større enkur at de får vakna opp her. Luther, als nun in der Hölle und in der Qual var, ta han nu i helvete og i kvöl var. Sørst du? Helvete, hølle. Så føreska bibelfellet til hølle vi tykkara nutja sattmala. Sørst du, år, jo ikke bare akkurst. Og det ikke så løsner at hvis du sier at så kan du skifta 50% av åren ut og så det bare det samme, bare vi åren. Ja, ta løy i tankene nøklen det samme ved. Så du slett ikke tøya. Særlig at det kommer til Guds år. Jesus sier i Matteus 24:35, himmel og jør skulle genge under, men årene som skulle ikke genge under. Årene, my words shall not perish. Årene som Årene. Sier Jesus. Og at det stender også i Gamla testamentet. Og i åretøkken 35, hvert år tja gode skurst. Every word of God is pure. Han en skjøldur seg tøymon og seta seg til alida han. Legg ikke til at rett åren hansara. Så at du har en avværing her, som lydget også med avværingen og i oppenberingen 22, at du skal ikke legge til rett og ikke takka fra. At ikke han i retta sette til og to være funnet en lignare. Så at du legger træt åren hans til at fjerna og hva okkur anna, hva dette kommer fra? Som du sa at fløyferne kom fyrir ta i les ura som lorsken her. Hva får dette fra? Det er slett ikke årene. Men hikker man i King James og det gamle dansk, så det at du vorst årene. Og i Deuteronomion til 5. Mosebok 4:2, tid skulle ikke legge træt årene som er avbjøvet ikkun, Oi heldur skulle til skjerja nekka fratøy. At tid med halda bøyene til herran og gode tykkara som er avbjøvet tykkun. Ikke legja træt, ikke takka fra. Og heldur ikke brøyta. Hver var det som brøyte? Hver var det som leia træt? Hver var det som sier andre ting? Armoren og Edens orstager. Hever God nu sagt. Hever han, God sier avvust. Hva sier God? Du skulle ikke ete av som trænen her, og i tog det i til ete her av, skulle du visselig dodja. God månte det som han sier det som han månte. Just det. Ikke mer, ikke minne. Genesis 3. Genesis 2. 15. Og Herren God tøg mannen og sette han inn i aldengar Edens, at røtja han og at være han. Og Herren God skipa i mannen, siande, av hverjun tre i aldengarsens kanst du fralslige eta, men av tre i kunnløygan som godt og illt, du skal ikke ete av tog. Tog at tog det som du eterst av tog skal du vissulige dodja. Hatt det som Herren sier. Du skal ikke ete av som trænen her. Hva sier så ormeren? Kapitel 3, vers 2, eller fra vers 8. Nå høgg ormeren var snifundigere enn nekka djørmarskaren her. Jeg tar vidt at det er av bibelfellan. Som Herren god hei gjørst.
Og han sier vi kvinnerne, ja, hever god nu sagt, de skulle ikke ete av hverjen tre i altengarsins. God har ikke sagt at de ikke skulle ete av hverjen tre. God har sagt at de kunne ete av ætlun, men ikke hæsson. Men Satan ventet tog. Hever god nu sagt, og han rønner å vente kvinnene i møte gode, er gode nokta dem at ete av nøkron tre. De skulle ikke ete av hverjen tre. Det var slett det som god har sagt, men han fengar han vi snifundne. Og han har fengat tekkum vi snifundne. Og det vil ikke av tog. Jeg tror jeg har suttet først i jøkken tekkum. Eller ikke ønsker hva det halde om, de kunne sette på fastan. Kunne holde seg hjemme, hvis du vilja. Den danska staten, den danska politistaten, som er en parter av ES og alt det pjattet her. Og kvinnan sier vi høgormen, vi med et av avvoksten av hverjen tre i altengarsins, men av avvoksten av treien som er i myen altengarnen, god har vi sagt, det skulle ikke ete av tog, og heldig skulle de nema vet det. Det er god ikke sagt. God har ikke sagt at de skulle nema vet det. At ikke de dodger. Og høgormen sier vi kvinna, de skulle ikke visselig at dodja. Nå luger han, nå får han langere. De skulle ikke visselig at, god sier, og til det her av, skulle de visselig at dodja. Og det er du her av, og det er døy også visselig. Og så fyrir Satan en langer. Han sier enta til god veit at til det her av, ta skulle eie tykker av oppleten. Og det skulle være som godar. Skinan til gaun og ytlun. Det skulle være som godar. Ta det. Nå frøster han. Og så etter kvinnan. Og ta kvinnan så at treet var godt til matna, og det var domlet for egen, og treet at være tråd til å gjøre en vysan. Tog hun av avvoksten her av. Og gav oss en mann som kjass her, og han at. Nei takk. Skal helt dronka kunne heva. Skal ikke heva fra der heva. Og det gjør det så vær, ja, og hva stendt så var det, og egene kjøtt om baden var oppleten, og hva henter, gjør det som god der? Nei. Og de visste at det var nætjen, tar det eie og åpna oss, men fyrir kvarjon, fyrir sunne sint. De varna oss, de tar om skam. De hadde ikke her sprelland til nætjen, de har ikke gjort nekka som helst. Nå ble det vær vis ut nakne, og de sier man figublås saman og gjør det seg fyrklæger. Gjør det seg fyrklæger for å dekka seg. Og hatt det tar det nakne, de varne, men hatt det andalit. Og de døy jo andalige. Du tar vært tølt av Satan, som snur Guds åre. Og rongte det, og leia træt, og brøyte, og kårde setningar inn i middelen, og alt mulig annet. Som god ur avvære med at det ikke skulle gjøre. Fløystand, 5. Mosebøk, årdukken 31. Eller årdukken 30. Og først i Bibelen, midt i Bibelen, og attast i Bibelen, og avvære god med at jeg leser træt og tekka fra. Åpenberingen 22. Det er vittne for hver mann som hører årene av profetien av hese bøk, om nekkar mevor skal leggja trætt hesum tinkunum. God skal leggja trætt honum, ter plavur som skriva her og hese bøk. Og om nekkar mevor skal tekka borstur fra årene av bøkjen av hesum profetie. God skal tekka borstur hans herra parst ut i lustens bøk, og ut i den høylige stegi, og fra tinkunum som skriva i hese bøk. Alvorligt. Tikkene vende om i sand og asko, og tikkene blekka tikkere skrep på borstur, tikkere Alexander, alle tikkere Alexander som skrep på. Og tikkene enderstående tikkene, og bløyva et bøybelfella, som det omkant hava verre. Guds år finst av føreskund, ta ut i føreskund King James. Det er ikke enn vi selt for en krona. Det vil bort avkjøpes nå i kvann postkassa og i helten av landet nå. Og
Og ikke oppreklamera. Anki. Og det åren så her som Guds ord sier blau, her det blau. Her som Guds ord sier deg, her det deg. Her som Guds ord sier Israel, her det Israel. Her som Guds ord sier jøde, her det jøde. Her som Guds ord sier hebreere, her det hebreere. Og hva betyr det? Hva er et hødd? Er du skuitbuttor? Ja, her var det troplager vi skilja nekka som helst. Så kanskje du kan køyre en årelista vi 100 søyen attast. I alfabetiske ordan. Gjør det om det så. Jeg råkner ikke folk som butt. Og folk som omskylder seg vidt at det er butt, det øyneste som er butt vidt høymon, til at de skulle gjøre det. Men jeg gav det ikke at det er butt. Men til at de skulle se seg være butt, det er butt. De skulle bare få fingeren ut i endatarmen. Og takk seg sammen. Ja. Amos profeterar at han tog for å komme her som folk for å løyte etter Guds åre til det blir så sveng. De skulle løyte, og det skal komme en hungersnøy i landet etter Guds åre. Og de skulle ikke finne det. Amos 8:11. Så tar det koma, sier Herren God, at jeg vil sende en hungersnøy i landet. Ikke en hungersnøy breis, eller en tosta etter vattnet, men tess at høyra årene til Herren, but of hearing the words of the Lord. Og så heldig du, årene til Herren, kan det ikke være, men at høyra Guds år, det er ikke, men da er det bedre. Skrupp av der. Ikke en hungersnøy breis, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of a famine of en hungersnøy tess, hungersnøy av, hungersnøy, men tess at høyra årene til Herren, en hungersnøy etter at høyra årene. Du brøyter man deg, og har sjongleret det, så kan det selja vel, og folk kan skal da vel lese det her. Men det er ikke Guds ord. Og i langtene så kjenner de det, at dette metter ikke. Og de ble, de får ikke sanna mett. Han er her. Jeg har givet ikke navn. Guds sanna brei og det føreska King James, og inntil du bare teker henne opp og leser henne, så er du lost. Lost. Og tar skulle røyka fra skjeggve til sjauar, og fra norran til estan. Tar skulle renna til og fra for å søtja år herrans, og skulle ikke finna det. Kvoi? Så man jo lengsan blekka det borstur. Og så man blir så blindur, man kjenner det ikke, man kjenner ikke mona. Jeg vet hva det er. Og ungen teker det fra meg. Først skal du slippe halda meg være psykopat. Eller ikke ungen ut det. Du halda meg være kvett og vilt. Men hetta er Guds ord. Den er bøyden her. Og hetta er Fænans bibel. Og hetta er Hitlers bibel. Hun vil ikke annet til. Hun får ikke bla stempel fra mer, eller 8 pent år, ikke inn i endan. Bergur Debas Johansen tok oss vend om i Sandåsko. Og alltid 12 banditter i som bandittafellan der bant.
One nøs. Og Gunnar kan nattestad, her som lenge klær i vavnen. Og bispor, og katolske prestor, hva paven var det? Utfor hala lort enda pakk. Det så vel. Hvordan nek var til kun hampelig og falkon inn i missionshusen og alle stedene, og ute av Tofton og i Havn og alle stedene, jeg har ikke kjøpt ikke av bøtten og hette. Og sagt vidt deg, ikke lese King James, ikke lese første King James, ikke tjura svekker. Og nå har vi vurst deg om det at fer etter fjerne Jesu blå. Jesu blå. Ja, men det finnes her og her. Og la det vel, finnes det tre stedene. Men så er det fjerne skje 8-20 ferier. Jesu blå. Og Israel, det er bare vekkast. Det finnes øyne for et tverferier. Og så er det år og setninger, ferie var lyd slett ikke. I behøver ikke. Lett alt vite at det var god. Altså, hadde slett ikke en bøn? Hadde slett ikke en bøn? Og i ferie var. Man kører bare inn her. Det var godt. Men da var det vel. Onkel dansker antisemitiske dævler har skrivet det her. Ja, vi finner løyve til fra dansk og kyrkjene. Til det var mer respekt for kyrkjo enn til det var for gode. Det kallet ikke kristefolk. Det kallet ikke lutheraner en gang. Lutherska kyrkjan kan vent om hva du kan, alt som en er. Det er så lengt fra tog at jeg gjør meg under lutherska kyrkjena inn og i eia. Tog har vi døpt meg ordentligt. Og det skjer alt det av. Døpte til Jesus Krist i tid og i hånden. Det skal du bare finne det jo i. Det gjør meg ikke til baptist. Jeg er paven som ikke baptist. Jeg heldur ikke pins. Jeg er jo en Jesus Kristi hermæver. Hermæver. Jeg er kattlet over hertjenest og tjånen av bergast for sannløkene. Hette med svør. Mot øyneste svør. Det øyneste blå som flyter til Jesu blå. Det fløyt av Golgata-krosset, han bærer det opp til himmels, og uthelte det av sattmaløsjen i himmelen. Nøytrøvna, av sattarlås i himmelen. Øyne for atler. Jesu blå. Det er det som vasker meg. Ikke til at Jesus døg i krossen for åkken. Som slett ikke er det som Bibelen sier her. Så sier Bibelen akkurat dette her, og hatt år gjør det være som versen her, så skal det være her. Da har det høymer god utgivende der. Ikke Paulus. God brukte Paulus og Peter og Jakob og Johannes og alle tøyr. Jeg skriver så med en heilig anden. Da var det drivner av halk andan. Drivner av halk andan. Da varst du vel. Sødna Peter. 8:21. Til profetiet kom ikke i gamle tøy vi vilja mans, men høyleir menn Guds tala av og skriva av. Tar tala av, men så skriva av tar nye testen tar finko fra andan med tar tala av. Som tar vi drivner av halk andan. Høyleir menn Guds. Her er man langt fjerne år i høyleir. Man er kan skjuta. Altså, sjålt du dalsa Bibel. Hvis du dalsa Bibel, vikstørsa Bibel, det er freer enn dette lorste her. Men det er heller ikke røyna Bibel. Det er Alexanders lorst. Hetta er den røyne streimeren. Den antiokiske, bysantiske, textus, receptus streimeren. Som man arbeider ved å funne på seg i en høyla ølt fra 1516 til 1633. I 1558 var man nok kommet av mål. Her var ikke at diskutere etter. Det var Theodor Besa som gjør det til. Først var han så over
Erasmus, så kom Robert Stefanus, så kom Theodor Besa, så kom Elsevier brødner. Her var onkel Erløst i midten. Ikke? Sødna Timotheus 3:16. All skrift given vi uiblåstre av gode. Giv skrift, og så det skrift, så det skriva her, og du hever årene, du hever alt. Her stender Jesus Kristus, her stender bare Jesus, her stender Herren Jesus Kristus. År har tøtning, og tar man tøyer så høylagt som Guds år, så tøyer man det rett. Kyrios, Herren, Jesus Kristus, og alt dette forskjellige. Jeg har ikke brukt for å lære grekst og hebraisk, jeg har King James. Luthers Bibel og gamle dansk. Og Gudbrands Bibel, han har vi kyrkjebø. Men kan være inn i kyrkjebø og hukt ke og her. Og så sier du, ja, men til året. Nei, det bare året, til tankene. Vi kunne godlegge en vi sjonglerer sin, du vet, ut av gjerran. Det slipper ikke legge trett, ikke takke fra. Det djevelen som legger trett, takke fra, og brøyter. Og kører andre inn, som må slett ikke være her. Og det tilfærende gjerra. Må det være færre falsk et sikning, det er det slett ikke. Guds ande kvile ikke ivres nær. Guds ande kan ikke kvile ivres nær. At det tekkere år, at det ikke er Guds år. King James er så rundt og rett at de årene som man av nei-sin måtte køre inn i midten, onkel ut i fyrirsetting, onkel pikkel ut i her, de årene man kort i skraskrift. Og de av vi da rettelse skraskriftene fløyre ferier er jo rettleseren. Og rette enn hvis vi sutt akkurst, du vet, hadde år her øyre egentlig så var det skraskrift. For jeg viser hver år hava underliggande tekst fyrir seg, og hver år man av nei-sin hever kort i middelen. Men det er ikke vesentlig år, det er ikke en halv setning og fjerne hatt og brøyte hatt og latta. Nei, det er åren som er her, det er tutt. Så neft og rett og lykka som jeg har gjort litt. Men tar du lese det og og før skal se det egentlig så løsne her. Til dømes Hail all Jesus, sier Jesus, du vet, vi tar i Ørstageren. Og Østen Holtsan Marie, du vet, Gabriel sier Hail. Her sier man Hail og Sel. Hail og Sel. Hailar og Selar. Men så skriver man Hailar i bøynarskrift, men og Selar i skraskrift. Ja. Så nega viring skal man ha fyrir til høyla. Jeg sier akkurat som jeg måtte gjøre det her. God kallar jeg meg. Men jeg er glad for at jeg har gjort det til nå vet jeg hva det er og hvordan det er. Og jeg har fullkomna fri og i min hjärsta fyrir Guds asjon og fyrir hver mann i fergen. Tu har vi samvisko og frimau. Jeg får gengande vi under batnavåkne. Bygd, hus og hus og hus. Og i 5-6 timer kan leie det. Og man får spott og ytla gråner og restsaka hekser at hitje på. Jeg sier bare, ja, tun til. Ja, ok, whatever. Onkelen heksel møter man, onkelen ytla gråner møter man. Men så knappt det som gongvann og så råpar onkelen, takk for det! Jesus valgt sikkene det! Takk. Så ferdig vi er. Ja. Så vil jeg ikke anskyte. Vi er bare navn. Medpakka vi. Ankt i regnklaven gummistøvlen. Trøttur og såret. Men gå for meg. Gå for halsene.
Djeva Guds falske, hikk Guds år, gjør så vel. Hittja deg bort inn i egene. Glæver, røyna samvisko. Og en av denne fasta i en høyla viko, og be. Og Guds ande kom til meg og sier, hikk ut. Og jeg hukte i skala og strendur, glivrar, skala bort. Han sier, öll husene som du sarst, gjev vi der. Og det gikk 15 år, 16 år. Og så gav god meg öll husene. Jeg var i hvert hus, nå tverferer. Og en av vi 2 minutter testamentet, og nå vi gjør Bibel. Ikke bare öll husene som vi sa her, men i öll fargen. Sier tid om hva du vilja, jeg skuiter av det, legg ikke hva du mener. Jeg har nemlig dundrande rett, så det fløyter etter, og det kommer til det sanna, og det kommer til det vita, og i evenløygan. Om det fra nere til oppe etter, det kommer vita det. Jeg vet hva jeg har vi å gjøre, og jeg vet hva jeg bøk jeg har tøyt, og jeg vet hva det som jeg gjør, og jeg vet hva kattler jeg med. Og jeg vet hva jeg arbeider for det. På en dans som ikke danska staten, eller ES, eller kyrkjena, bisp. Alle måtte være god, og høyla andan, og Jesus Krist. Det er noe godt for meg. Gjør så vel. Så nå har vi sett her at bøtjen underliggende hesa hentan, og at det er et antisemittisk fannans lorst, bøkstavlig. Jeg kan kalla det til det erda, antisemittisk. Hetta tåler ikke endurrøsta Israels land. Tåler ikke Israel. Og det sørste du her, forklaringen om Israel, at det brukes altså ikke om den geografiske betegnelsen for det land som i dag utfører staten Israel. Hatta kan være en antisemitter sida. Hatta kan være en antisemitter sida. Til at staten Israel jødaner endurkomner som god profeterer i skulle hente. Og land i Israel land i Israel det land i Israel som vær. Samme falske, største enn for som rammer, endurrøst kom i heimater, som god sier skulle hente. Fikk og tre heimater til blåmar. Og for Jesus skal kunne komme atter, så må det være kommet atter. Her er det stand apostel. Til Guds menighet i Korint fra Paulus apostel. Sørst du? Men nøy, fra Paulus, så var apostelverk. Og hatt tar spenter på at tøya. Hva er det? Hebreerbrevnen. Og Hebreerbrevnen, ja. Og ljøse for å løse i telefonen her, det blir så mye inn. Jeg har ikke ljøse fra en her. Snilt. Snilt Den finner jeg da på, ja. Hebreerbrev 3:8. Enska King James. Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our confession, Jesus Christ. Jesus bæði apostel, og en særlig hatt og høvdsprester. Først King James. Hvers vegna høyla brøver, lovtakarar i himmelsko kallandene. Omhugse apostelen staurun, det er unge ærestand, det er bare her, det hadde øynast til Jesus Kristus som blir kallet av en apostel.
og høvespresten av okra jottan, Jesus Krist. Hva sier så hetta fæna slårst her? Bøkstavlig seg, bannestikje, gau syskjen som god hever kalla vi himmelskan kalle, minnes til at Jesus var tryggver mot gode, som er utnevnt han, og gjørst han til høvesprest for tryggvakare. Utnevnt han er apostel, og høvesprestur. Omhugs i apostelen og høvespresten, han ikke at god er utnevnt han, blablabla. Nei, omhugs i apostelen. Consider the apostle and high priest. Sørst du? Hva heldur du en rødt gommel gau sånn bibelsiger av danskun? Mannen litt rattliga nær King James, derfor i hellige brødre, ikke syskjen, hellige stender her, hellige brødre, sagt du? Hellige brødre, delaktige i det himmelske kald. Betrakter, consider, omhugse, betrakter, vår bekjennelses apostel og øverste prest, Jesum Kristum. Fullständig loika, tog hetta en bibel. Hetta en bibel, hetta en Guds bibel, hetta en fænans bibel. Det går det. Kunde taka förska bibelfällan och gasa i en fyra. Sørst du, Jesus stendur her. Ikke Jesus Kristus, stendur bara Jesus. Her stendur Jesus Kristus. Her stendur Jesum Kristum. Her stendur Jesus Christ. Her stendur bara okkur annar. Ja, men vi orskar ikke Guds ord. Du vet orskar ikke god. Det er et kavhøye pakk av dævlun. Totalt frafall, altså nu torsen gjør vi ut. Frafallene lorst enda klottar. Kanskje møyre da minne. Først skal bibelfeller så kallar til kunne vende om til klottar, ikke så vel. Så kommer man bøydant ut til dømes i hver skåpen. Ein av tommen elstu i Betania her kom svekur at han amar i bilen. Skruvar ut nyer og det skal ikke annars om. Pura svekur. Om man var der besetter, da vet jeg ikke. Hva sier det om hatta? Det ikke ytter om hatta? Du får det rätta från mig, du vet att du orskar inte, du orskar att hitcha på att det ger du kan hålla vi har prövat lära det. Men så får det ett satans pervertera lust och te. Ja, ja, okej, så gör det. Ötle. Nej. Det är en gamla människa som gav mig hesa på satans bibeln här. Inte gamla men och jag förstår. Han säger till han snackar vi Paul Höj. Det var en utgåva fund av snär. Och han rönte att nå inte samvetskan till Paul Höj. Jag säger Paul, hur kunde det här? Vet att här han visste ju hette Jesus blå fjärden och Israel. Og han klappar gå ut alltså. Kom vojar. Kom vojar. For boi allt det här religiösa här. Alltså det är bara du vet vad det är bara Guds kärlek och nejen alltså det är bara du vet. Kom vojar. Inte vara så smallyr, det är bara Guds ord. Det är bara att jag skulle bara förstanda bara lika som tror att lukka mycket alltså vi kan göra vad vi vilja. Och det gåast det oss.
Og jeg vet ikke hvordan tid jeg vil høre kunne teka til å tykkere munn skriva stendur. Det vet ikke hva skriva stendur. Eller til kunne sige Guds ord sier, og så sier til vi sannføring og autoritet i myndløyga. Kom hvor gjør, sier han. Altså, sin gamle, han var så, ikke gamle, eldre, han var så offeren, skjelkavur. Han ringte til Moin og spurte om han kunne komme og snakke med meg. Sånt. Frutja kvöld, jeg sier nær, klant 8 morgenarne. Jeg måtte tolje opp, snakka med den mannen, snakka med en trutja tøymar. Han måtte lese til av seg, han var biravur, han var tyngtur av snir. Gauve to. Gjer to hever en kanal her du gjør video, folk lust etter. Snakk om det her. Gauve to. Jeg har ilt av snir. Det han som skriver alt det her i seg bautsina. Og jeg tog vars hver i år i brudje. Og jeg husker om at han det på seg plass. Det til? Ja, det til ganga tutsk. Tar det som jeg har sagt. Tar i sang vi ram. Tar i sang. Vi hårene i ram. Ram stadigvæk skøtjan av Tjeifjallon. Paven en antikrist. Det du bibelfellan til det andalige homoseksueller. Paven teker til attan fra. Og gagnistikkun. Han skal nok være beie homoseksueller og badnamisbrukar i atlan lorst, som paven her. Fænans pakk. Jeg skal være fyrstur og gjøre at råp og trufalt felt halleluja ta i onker arabare bomba Vatikanet til helvetes. Ta i tævere bomba, ta i tævere brennur, ta i god dømer skøtjena, Babylon, så ljøver trufalt halleluja og himne. Og himne vet at det skilja det hatter Guds fudjende nummer 1 og Italia. Italia til Mussolini og Hitler og Satan og Pavan og Vatikanen og alt næst nær. Jeg har lyst til søvnene til Valdenseren. J.A. Wiley skriver en bok. History of the Waldenses. Tar bo i Alpen og tar i jøkken 1200 år et la morgen til var det forfilter og av hverjon de kunne tro det var torskon. Nei. Det var rettryggvande folk som var etskilt fra Rom. Det orskar Rom ikke. Pava, pava. Lei etter dem, og drep. Og de 8 bøten fjellgavste sin dør, og runda krekvas her, runda liva frialig her. Det slopp det ikke. Vatikanet, pavakirken, blågjast instanser av gjør. Nå driver 50 000 folk. Nei, 50 millioner folk. Og man leser om alle disse her, forfylkingene, torstøyningene, oppetter. Pava sendte en her, 15 000 mannen etter oss ned. Til enda så organiserer jeg folk seg og for å bergast atter. Krekvas i hålen, rutla støynar og man skjøtta boa og tar var bare nekker 100, 300 og sort og vunno 15 000 menn. Det er god å vite om. Fular ut i Europa i halleluja. Jeg skal være først at jail halleluja ta i Vatikan i bomba til helvetes. Jeg håper til at paven sitter her og atler bispaner og kardinalen høyla lorste. Nonnen av røstene. Det er sprukfresen passen her. Så sier du, ja, men Babylon til ikke, jo. Babylon er dårligst utroi til en religiøs instansur, til en futjarig instansur, til en stjøttmalalig instansur.
tan religiøsa sujan av Babylon til Vatikan i Rom, paven. Fudjarli New York. Og stjadmalali Washington. Så at det spennende vutt, men det vunne som hun gjørst konkar gjerne druknar vi og skankdømmen, det sånne fastlærer. Det katolska altarbor. Det tan gilta bikar, gilta kærliken hun skonkur folk fotvi, det katolske kærliken. Drekka det her gau. Nu drekker du Jesu blå, og nu eter du Jesu lika. Jeg fyrir der, fer ut, druv hår, drepp. Hadde katolisisme og en nødskjell. Aufrelst pakk. Alt som det fra pest, fra prest til pest. Alt som det Satans lorst. Hadde det som vi rundt, hadde det som vi slå på undan for 500 år siden. Jeg fer ikke 800 det her. For skal jeg halsa just. For skal jeg halsa just. For skal jeg halsa just. Ja. Det kunne skammast i meg, alt hva du vilje. Jeg skammast ikke i meg. Jeg har ikke skammet meg så. Det gjør ikke. Ja, men kjører, hva er det ikke at det er å være kristen, til å være så rælig bleitur og fittur, det at du gautekker alt til okkon, så kanskje vi får òsne gautekker alt til her. Og jeg vet folk så. Folk, jeg synes ikke det egne folk jo nå, det har hukt etter onkel Vitor som bør sjokkere i sort. Det så ikke ut som det å se et tvøyhøtta monster. Et monster vi tog med høtten, det var høtten og alt mulig. Det bare kommer bare gengang det her. Altså, Maveren, han bøynherre av møyninger, han sier seg jeg var rett, han sier at ting for kjærst og sånt. Og at heter ter ratta, og alt annet for kjærst. Det kan han ikke vite. Jeg stand at du reformasjonen. Jeg har myndløkene. Tøyre jeg konkur. Sier god vimme for i 95. Jeg skulle være deg i 6 år, så skulle jeg få noe på øyn, han skulle dra seg opp, og jeg skulle være konkur. Konkur. Ikke en liten spyrir vipp drankur, men nei, konkur. Konkur. Kongsens innsikle. Herren visste meg det selv. Jeg tegnet det nye, kjøpte en ring, heter Kongsens ringur. King James. Du kan kalla meg King James hvis du vilja. Jeg skulle ikke gjøre det. Eller Kong Janus. Whatever. Eller hatta tvoi hatta monstru. Kalla meg hva du vilja. Folk er enda halsa nazist og halsan til mun. Hva søren hoksa det fyrir seg? Jeg er ikke nazist. Men jeg tykker på deg revsing. Men jeg vet hva jeg skulle få deg. Hva jeg skulle få deg revsing. Badnavnsbrugare. Nei-takkare. Mordare. Så altså ikke det vi skulle kan drepa, men staten skal ha lower for det som dømter for det, vi da preg, tror jeg for vitt av hva hadde hentet, og vi synes at alt der pregvinne, eller om hva sa det gjør det, og dømer for etter hva kjopp hadde jeg, og kastet vi et lorsen. Vi tar ikke en gang at gjøre dem mat, eller et kamer, som folk ikke verdig enn å gjøre det. Mordare skulle avhøttast, choppa suntur, blekka seg skjegg. Og badnavnsbrugare. Så rattvise. En stater som ikke gjør det, han øndur. Han øratviser. Han heldur vittu. Og det det som du sagt hendt i Brettlandet.
folk som talar kraftigt emot det. At det hender så rævlig nejtøker i Bretlandet. Håpar av muslimer nejtøker 12 år gamle jenter så hørt. At det er ikke bare et undantak, det er og i strøypehus. Endalest. Og tar gjør han ikke ordentlig vitta. Kan og sinde, så lett å ta færre. Årsaka omkring tekniskun tingun. Så sitter der en vik og holdt år, så slipper det ut at. Og fortsette. Men vad du där som journalister att hälla att du avdukat och skriva näck och göra videos och så vill sätta fast. Fer efter fer efter fer. Ja, morgon så är 13 månader längre än hinner som gör det. Har det korrupthet. Och har det smulas det efter. Och vad ja? Det är ordentligt folk, fitt folk, smulande, penna bil, penna kono. Ruik, kan känna dig med arre. Ja. Han minister, han omsider för miljarder som är han är inte slappen upp här utan han är ordentlig medvur, säger sommer. Jag vill bara till att ta det korrupt på toppen. Så är det löjligt att tro efter att komma upp på toppen här på att sitta under dömen. Att sitta under dömen. Att sitta under dömen alltså. Eller blir ansett av dömen. Ska det ju. Uppenbarelsen kallar det för avdugingen. Vad är en avduging? Du avdugar en ilger. Det en uppenbering, så er den omanifra. Og det som uppenberingen God uppenbera i. Han fikk uppenberingar, Johannes og Patmos. Han fikk ikke avdudgingar. Men det som at det sørsta bøtjen og isen her, lorsen og uppenberingen som det nå kallar avdudgingen. Ja, at en avdudging omtykkara fennanskap. Tycker att fänskapar han är här vid avdugaur. Att antisemitiskt helvetes lost upp ur helvete. Måta fra nyer her, attor, var ikke vi. Fjernar Jesu blau, attor og attor. Brøyter og legger trætt. Brøyter brøver til systrar. Nei, brøver til syskjen, man jo. Og ditt og datten. At det er ikke Guds verk. God og langt giv okken sitt år. Og til løser ikke lukka som samfunnet som vært tatt. Som alle her folkaløsfrøyingene vilja blanda seg på i Guds år. Nei. Og så hever djevelen koppa alt av høtte. Gjør kona til mann og mannen til kastrere en lavstenda. Guds skapande ordninger stadigvæk den samme. Mæveren en høtti, han en forsørger. Og konan øyre være passar vi hus. Og en mamma. Og en mauer. Det stadigvæk den samme. Mæveren høver konan. Og Paulus skriver til brøvernar i Rom, Korint, Galatia. Og så det etter. Han avvarsper i brøvernar. Kvoi, det var brøver som mottog brøvene sånn. Hyren var en brøver, det var alt større brøver. Tar at konor. Det er sars du. Og til måtes brøvene og tids brøvene. Men ikke jo her. Her sender bare onkur. Ikke å være løyere, det var onkur. King James sender, if any man desire the office of a bishop, any man, he desireth a good work. He. Det han. Og Paulus sier vi til Timotheus at de tingene som lærte til, de skal til løyda trofast en mannen oppi hentur, som skulle være føre for å lære andre øsene. Så lærerne menn. Tidder vikar fra atlen.
Vikar for allum gauun gamlun sannum kristendomme. Tu vrætje tikkun. Blankt. Fullständiga. Det skulle ikke næsta først, King James. Tu jeg vil skriva fremst her, at han som brøyter et stavelse, et komma, må gå drepa han. Det er for halta tikkum vekk. Det er nemlig for halta tikkum vekk. Det kan øye tikkara nazista biblir, og OBS, og pavan, og alt det der. Og Jesu yttar hva pavan til vilja. Jeg skal ha Guds ord og ikke annet. Amen.